God ny dag. Litt mer nedbør i dag. Jeg tror og håper at dette her er midlertidig. Og at når vi kommer ned til sjøen, så blir det sol og fint vær. Så vi har akkurat fulgt en løype gjennom Nesodden Disc Golf Park. Og den så faktisk gøy ut. Jeg har aldri prøvd disc golf før, men jeg har kastet mye frisbee. Så hvor vanskelig kan det være? Sannsynligvis så har jeg ikke peiling. Men vi er altså på Nesodden da, og vi skal jakte litt stolper, og så skal vi se om vi finner noe morsomt. Godt, nå slutter det i hvert fall å regne, og sola er fremme, og sånn, da har vi kommet oss ned til sjøen, og her har vi altså da en strandpromenade som er ganske lang, så se hva som er her. Det ser veldig bra ut, altså. Tennisbaner. Men det er fortsatt mest sjarm, synes jeg, og liv i de gamle husene. De er penere, og de har litt mer, de er spesielle. Rullet forbi andre siden av fjorden, så det passer meg ypperlig. Så da
er vi helt ytterst på Nesoddtangen. Og her kan du ta ferje over til Oslo. Det bak meg her, det er en tåkeklokke. Og den ble bygd i 1884. Det han gjorde, det var at han ringte når det var masse tåke på fjorden her. Så plinga han en gang hvert 15. sekund. Slik at folk kunne høre hvordan skulle gå inn til Oslo. Tur enn jeg hadde planlagt. Så nå gikk jeg tom for strøm på telefonen. Jeg hadde glemt å ta med powerbank. Og sånn er det. Da må jeg gi meg i dag. Jeg tror jeg har gått 4 timer faktisk nå. Men jeg har igjen 6-7 stolper, tenker jeg. Men jeg får ikke skanna det uten telefon. Så vi må tilbake. Men her er flere stolper i området. Så. But I feel good. Så da har jeg vært tilbake igjen her på Nesodden og tatt de siste 5 stolpene som vi mangler. Jeg har også vært på Berger stadion og tatt et veldig, veldig lite kart med 2 av 6 stolper eller noe sånt. Og vi har fortsatt på Nesodden. Dette her er Sunnaas, og her, jeg mener på at dette var et eldresenter, et rehabiliteringssenter og forskjellig sånt. Det er ganske svært, men en ting har de i hvert fall. De har fantastisk utsikt. Sjekk det her. Så Rolf Sunnaas, han hadde altså 5 kroner og en god idé. Han hadde lyst til å bygge et pleiehjem, så han fikk tak i ordføreren i Nesodden. Og så klarte han faktisk å få kjøpt en tomt på 10-15 mål. Men han klarte også å få overbevist mange sykepleiere og leger fra Ullevål sykehus i Oslo at det var et godt sted å ha et pleiehjem. Så i 1954 så sto altså pleiehjemmet hans ferdig, og i 1960 så fikk han det registrert som behandlingssykehus. Og det har blitt gedigent. Vi unnagjorde disse 2 kartene ganske fort, så jeg oppdaget på vei hjemover at her er jo faktisk et kart til i Frogn. Og det er Knardal. Det ligger ikke så veldig langt ifra kiosken på Nesset. Den har vi rett ut der. Så da er vi innerst i Bunnefjorden. La oss se hva vi kan finne her. Ganske lang og tøff oppoverbakke fra bilen og til der jeg har kommet nå. Nå er det litt sånn flatt og nedover og litt mer godt.
måtte snu. Jeg skjønte at jeg kom ikke til å klare alle stolpene på det kartet her i dag, for klokka er 9 på kvelden allerede. Og så jeg måtte snu opp den låven og gå gjennom kutrukket. Så jeg prøvde en svart stolpe som blir den siste i dag. Så det var fredagskveld. Jeg må hjem og ha meg glass vin. Og dessuten så begynner det å bli mørkere. Og om en times tid så vil det veldig dunkelt lys. Så vanskelig å se hvor du går og hva du tråkker på. Så vi tar det igjen. Det kan jeg si. Det er en fin tur. Men mye opp og ned. Men det er ofte som disse svarte stolpene. De er ofte på en eller annen topp. Da er vi på Venåstoppen. La oss sjekke litt hva vi kan finne rundt her. 15 stolper altså på denne turen her, så vi ser hva som dukker opp underveis. Så til dere som arrangerer Venås, kanskje det er første gangen dere har arrangert dette her. Men det er faktisk litt viktig at dere har riktig farge på kartene. Og at man ikke plasserer grønne stolper inne i skauen. For hvis det er folk med dårlig til beins da, som er kanskje avhengig av rullestol eller andre ting, så ser dere på kartene, å, der er flere grønne stolper, la oss dra dit. Men det går ikke an, for de kommer ikke inn her, så de får ikke tatt dette her. Så neste gang, så går det helt sikkert mye bedre. Og det var litt fokusert. Ja. Og hvis du skal komme hit med rullestol, da må du ha med et par speidere for å bære henne rundt i skogen her. Men bortsett fra stolpene på denne stolpejakten, så er jo turen fin da. Det er jo kjekk norsk natur å gå rundt i. Fint vær her og... Ja, det er bare nydelig. Nydelig å gå tur. Og så er det sikkert bra for alle som trener aktivt. For her er på de grusveiene som er her, så er det også en del sånne treningsapparater rundt omkring. Jeg bare puster en frisk luft, får litt sol på meg, hører fuglene synge og bevegelse litt i kroppen, så er jeg veldig happy. Det er nok for meg det. Det var det lille jeg hadde for i dag. Da ses vi igjen.
Så etter turen vi hadde i går til Halden, så har jeg nå beveget meg tilbake igjen til Knardal for å gjøre ferdig det kartet vi ikke fikk gjort ferdig tidligere i denne episoden. La oss gå og se hva som står igjen. Stolpe igjen, som er den siste her nede. Ja gud, for en tur altså. Dette er kanskje det tyngste kartet jeg har gått hittil i år. Mykje opp og ned. Og forholdsvis stort kart, så du må regne med noen timer her altså. Kan være at det kan være lurt å dele opp i to. Det får du nesten bare vurdere selv. Men lite trafikk gjør at du slipper noe særlig lyder fra omverdenen, og det er det jeg liker best med å gå tur i skogen. Du får den her skogsroen som jeg alltid er på jakt etter. Så den finner du her. Anbefales absolutt den turen her.